Du, har du tenkt noe på Hofmo og pynte den litt, eller? Jeg skal ikke blande meg opp i dette, min. Hun er ikke helt som andre 90-åringer. Du kan godt skylde på meg. Ring til Kobro og få dem til å komme og ordne. Rigmor Andresen, eller bestemor Norway Cup som hun også kalles, er på plass på Ekebergsletta for 40. År på rad. Det er helt så mye rart opp med noen årene, men nå har jeg fått på det bestemor da, fordi jeg er så gammel. For den spreke 90-åringen har vært med helt siden oppstarten i 1972. 32.200 spillere fra 56 nasjoner. Det første året var det 8.000 spillere fra 8 nasjoner, så det er ikke så dårlig det heller da. Nærmere 2000 frivillige, store som små, jobber under Norway Cup. Rundt 1500 fra arrangørklubben Bekkelaget. Jeg har min kone her, jeg har 3 gutter her, og vi har min svogere her. Her legges det altså ned en 50-60 000 dugnadshjem hvert år, og uten det så hadde selvfølgelig hele turneringen stoppet opp, og hadde ikke vært mulig å gjennomføre. VIP-telt, konkurranseboder, sekretariat og spisehall. Ingenting er tilfeldig når verdens største fotballturnering sparkes i gang. Hvor mange er det som skal spise her på en gang? På en gang, vi har plass i 2000 stykker. Nytt for året er Handshake for Peace, et samarbeidsprosjekt med Norges fotballforbund. Handshake for Peace, det skal jeg gi til en venn som tegn på at nå er vi venner. Nå skal jeg gjøre sånn, nå skal jeg si vær så god til deg, og så er det sånn. Nå er vi gode venner i fred og alt.